Hei alle sammen. I dag har min kjære bestemor bursdag. Hun ville fylt 98 år. Hun ble 90. Det ganske mye. Og jeg og min kjære bestemor, vi har hatt det mye moro sammen. Jeg husker at vi pleide å se på Fleksnes, Leif Juster. Hun kommer alltid til å være min bestemor. Og jeg er veldig glad i henne. At hun da ikke blir 98. Hun ville blitt 98 i dag. Men det at hun ikke da blir 98 i dag, det betyr ikke at hun ikke min bestemor. For det kommer hun alltid til å være. Hun kommer alltid til å være min bestemor. Det gjør hun virkelig, altså. Ruth Martinsen. Hvil i fred, kjære bestemor. Og gratulerer med dagen. Takk til dere som ser denne videoen. Vi snakkes. Ha det.